I dag er det 17. mai. Det er tid for en ny konkurranse. Petter prøver å lære skjerpene hvordan det er å løpe med poteter og sånn sekkeløp. Litt spent på hvordan dette kommer til å gå. Jeg er på nesten 6500 meters høyde, så kan det fort bli litt tøft. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, damer! Kom igjen, Petter! Det er bra! Da vinner vi 17. mai-konkurransen! Tessing vinner! We won! Yeah. Woo! Lett! Lars sleit som bare det. Jeg tror jeg valgte feil med etappe. Sekkeløp i 6500 meters høyde. Jeg ikke anbefaler. Da er det på tide at vinnerlaget synger nasjonalsangen mens taperne spyr. Skal du være med å synge, Lars? Ja, vi elsker dette landet. Sanne stiger frem. Furet verker over landet med de tusen hjem.